Var det denne du skulle ha? Ja, stemmer det. Takk. Vær så god. Hei, Marte. Hei, Roar. Tar du med den opp, du? Ja, det går bra. Supert. Jeg holder den her. Ja, takk. Hei, hei, Tom. Hei, Marte. Går det bra? Ja, dette blir bra. Ah, jeg gleder meg. Hei, Marte. Den her er fra Roar. Takk for det. Hva er han skal? Ja, tusen takk. Trenger de nå, jeg skjønner du. Å, halla, gutta. Ja, men hei, Morten. Hei, Marte. Dere kokulerer, du? Ja, ja. Styrer på deg, vet du. Ja, her ryker det fint, jeg. Ja, det er egentlig bare for deg å bare trekke ut her nå. Ah, det er farlig at det er noe, vet du. Skjønner. Ja. Ja, da var det oss to da, Marte. Jeg tror det her skal gå så bra. Du, det er ikke i tvil om. Det kommer til å gå fint dette her. Jeg har så mange planer, Torfinn, om alt mulig hvert man ikke bør gjøre hjemme. Ok, hva da? Som for eksempel å skyte av en rakett innendørs. Rakett? Ja. Okay. Ja, takk. Tusen takk. Dette trenger vi nå, skjønner du, Torfinn. Fordi jeg tenkte at vi kunne lage en sånn heftig brusrakett. Det er vel brusen min, faktisk. Ja. Den der synes jeg dro kjensel på. Gammel kjennelke. Ja, hva har du oppi nå? Butan, for sånn at brusen den får så mye mer fukt. Om du får på litt mer gass. Har du oppi butan i brusen? Ja, synes jeg. Den har kjøleskapskall og allting. Hvorfor gjør du det? Nei! Marte! Unna det! Dette skal vi ikke gjøre hjemme! Jeg synes det var helt innenfor, da. Ja, det var innenfor. Det er jo det som er problemet. Det var innenfor. Du må gjøre slik ute. Hvorfor det? Det ble jo så grisot her! Ja, men det der tørker du opp på 0,9 storfinn.